vi ville bli gift, men en präst var ett enkelt och fin. Da hørte vi noen barnskap til singla i glass, og Bjørn Eidsvåg kom ramla ned. Halleluja! Og jeg svarer ja, og sier så yes, og snart nå vil det godt være tid. Jeg forteller da, på avgjort, vi har noe spurt, hos at Norge, eller er det med noe? Dørvert. Hvor faen har du fått ut maskingevær fra?